President, vi er produktive, og vi får gode priser for varene vi selger. Og det statsministeren egentlig har sagt i dag, det at norske arbeidere skal få mindre igjen for sitt arbeid i tilfelle prisen en gang går ned, mens eierne, som tilfeldigvis stemmer Høyre, skal sitte igjen med mer. La oss legge til grunn at det resonemanget holder. Det gjør ikke det, men la oss legge det til grunn. Mitt spørsmål til statsministeren er da, hvor mye mindre skal norske arbeidstakere tjene på sitt arbeid? Hva er en passelig nivå og en passelig andel av kaka etter statsministerens syn? Og ikke minst, hvordan har statsministeren tenkt å gå inn på et område som vitterlig er partenes ansvar? Statsminister Erna Solberg. President, det er sånn at det jeg har sagt i denne salen og det jeg har sagt ute er at vi skal jobbe for å løfte produktiviteten i Norge. Det er et viktig mål for denne regjeringen at vi får større produktivitet og sørger for at vi kan ha både nye bedrifter med høyere avkastning for å gjøre samfunnet mer robust. Høyere produktivitet kan også medføre høyere lønn. Det er faktisk grunnen til velferden de siste 40 årene, som jeg sa i sted. Grunnen til det høye lønnsnivået fremover har jo faktisk vært at vi har hatt en produktivitet. Og som Sigbjørn Johnsen sa, det er altså viktig at på lang sikt så må man ikke ha en forskjell på lønnsnivået og produktivitetsutviklingen, fordi det vil være for sårbart. Så jeg tror faktisk at selv om man forsøker å gjøre dette til spørsmål om å fordele kaken, så er jo mitt svar på dette. Vi må sørge for at kaken vår vokser, sånn at vi har bedre velferd, både i forhold til folks trygghet for jobbene og i forhold til folks lønnsnivå. Dette er ikke en politikk for at lønningene skal gå ned, det er et politikk for at lønningene skal bli sikre i fremtiden.